Tror du Albo kommer til å klare å ta seg av sønnen? Selvfølgelig. Tror du at Albo kommer til å klare å ta seg av sønnen? Ja, selvfølgelig. Hva med deg? Ja, lett. Jeg enstemmig forløpig, altså. Ok, må ikke skuffe fansa. Bra, kom igjen. Faen! Det var bra med å få tid inne. Sånn at vi har en del av det. Slå ut på tiden. Bra, stolpe. Vi må bilde oss, ja. Jeg har faktisk en nese. Så jeg har ikke en nese. Skal finne en stolpe som har nese. En til, mener jeg. Kan vi få en kommentar fra Christer? Det går fint med meg da. Action. Du må kommentere det vi ser på her, vet du. Ja, det veldig bra. Gratis is. Gratis is, gratis mat. Hvem har vært med Hotel Cæsar? Se han her. Det er han. Martin Adde-Hede. Det er Torp. Fy faen. Skikkelig lekkert. Ok, da er det dypere vans da. Men jeg føler... Nei, ikke fint. Jeg føler meg fortsatt ikke rett ut da. Det er rimelig stolpe, altså. Hei, i min verden er alle ponner, spiser regnbyr og bæsje sommerfugler. Skal vi ha torp-view? Okay, en del.